Da var du ute på tur igjen. I dag skal vi på tur med Kian, som har vært med i et par episoder opp igjennom. Eller ja, i hvert fall siste året. I dag skal vi, eller jeg skal i hvert fall, lokalt. Det blir vel til dels lokalt for Kian også. I Søylevatnet, på Haukeland, litt etter Arna, mellom Arna og Nestun. Vatnet ligger langs Hardangerveien. Så en kjører forbi dette vattnet langs veien da. Har vel fisket der før, men da har det bare vært noen kast fra land. Og så skal det være mye abbor der, og gjedda. Kan få stor gjedda der. Og så kan du vel til dels få stor ørret og Kian, han fikk en sværa... Nei, ørret seg, abbor mener jeg. Kian, han fikk en stor abbor der sist han var der. Så kanskje det blir ny PB på abbor. Ikke ørret. Det er ørret der også, men den er i mindre tall. Og så er jo dette vattnet koblet ihop med Grimevattnet, som kanskje er kjent som et vatten som kan huse veldig stor gjedde. Og ørret for resten. Så det kan jo hende vi padler oss litt gjennom der og litt ute ved dagen, men vi har et par timer på oss nå. Men ja, i hovedtrekk Søylevatnet i dag. Så får vi se om det blir noe fisk på oss. Satser på det. Så da er det bare å bli med på tur. Hardangerveien, og så ligger vattnet her nede da. Jæklig med vegetasjon, så den ser ikke. Her ser du da litt. Her ligger helt langs veien. Pikekongen, eller pikekongen om du vil. Ja, jeg lurer på om du må bli abborkongen da. Abborkongen? Jeg tror vi må bytte. Du mener det er mye abbor her? Hva sa du? Du mener det er mye abbor her? Ja, jeg vet ikke det. Vet du, jeg hørte rykter om stor abbor ja. På 30 centimeter. Og så var det ut i Belgien. Det er jo bra at det er her å være. Og så ble det abbor på 30 centimeter. Ja. Sånn er det. Sånn er det. Sånn er det. Da var det gjort. Ja. Det var noe fint her da. Ja, jo. Jeg vet ikke, jeg har stått der en gang og kastet en eller annen gang, men da... Hvorfor og hvordan og sånn, da vet jeg ikke. Nei. Så på høyre siden av vannet, så er det jo bare sikkert hele veien. Ja. Så er det til og med pelle ut på det. Åja. Nei, du kan jo be om mat og drikke og sånn, men... Ja. Kommer jeg ned langs vannet. Ja, en liten bo. Da, det går jeg! Flytebrygge. Nei, men vi får blåse opp dette her og opplegge da, så får vi... Packraft! Begynner å kunne da nå. Ja, jeg hadde selv. Ja, der ser du. Det er tegn. Ja. Jeg har bare med meg parabellumen, så det... Det går fint dette her. Det er ikke et bra tegn. Det kan bli et øyeblikk dette her nå, men vi får se om du klarer dette her. En av to i båten.
Vi må se om det blir en av to i vattnet også. Fy faen. Nei. Du må ta foten oppi først. Høyre foten, hvis du er høyrehent riktig nok. Her, ja. Og så bare legg du deg opp på puto. Ja. Det gikk jo fint. Stange de da. Der borte på brygget. Ja. Ja, men da er vi klar da. Perch battle. West battle, ikke Arctic, men... Ja. Da er vi i gang. Litt tidlig på dagen enda, men... satser på at han er i bete. Ingenting på første. Kiene hever seg bort i sivkanten her borte. Tegnekast, femkast. Nei! Nei, mister du han? Gjedda? Stor? Liten? Ja, ja, det var noe fisk. Det var kjekk. Faen, da. Ja, ikke banna så jævlig. Han var så liten at bremsen ikke gikk. Hæ? Han var så liten at bremsen ikke gikk. Åja. Ja, ja, men da er det fisk, da. Ja, det både for gjedde og abo. Ja. Det blir bra, det her. Det blir bra, det. Jævla fint. Hæ? Jævla fint. Sivkant hele veien. Could be nice. Må det være fisk her. Skal vi intry? Ja faen da. Nå skal du se hvor du får fisk. Jeg skal vise deg hvordan du får fisk. Tar du beite inni der. Setter du litt fast på veien, men det er sånn som hører til. Så sveiver du. Rolig. Følger du med nå? Ja. Tutorial. Ja, jeg er ikke der da, men... Sant, da var det ingen fisk der, da vet du da. Da kan du kaste videre inne ved der. Helt inne i kanten der. Snur du båten litt. Ja, da har du hatt en gjedde og en abborre til nå, da. Hva? En gjedde og en abborre til nå. På, riktig nok. Ja, det var bare liksom, da. Å, ja. Ja, men de er nå her, da, i hvert fall. Ja, ja. Oi. Nei, det var sikkert bare noe plantegreier. Ny shed. Ny shed. Kul fisk, da. Kanskje ikke noe for flere fisk. Nei, dette gikk ikke, da. Det blir liksom noe avsøpning av vannet, men... Ah, ja. Ah, ja, det var noe fisk. God speed. Good. One fish down. Helt inne ved land. Ja. Hva får man landet? Jeg tror du egentlig har dritt på koken, men så blir det dritt med å spille. Ah, ja. Ja, da var det fisk, da. Ja. Det er det, min venn.
Da er det fisk på hos meg også her. Helt inn i sivkanten. Det er fisk i den. Ja. Ikke så stort. Gjedda faktisk. Ja. På jiggen. Ja. Hun gled ut igjen den. Hun glatt søtt. Nei, mast og mast. Ja. Jeg fikk han opp altså, men... Han var full i sånn her... Ja. Så det var noe kjekt. Kastet helt inn til sivkantene her. Helt inn i... Helt inn i land der. Så bare la den få litt tid. Det var i hvert fall det jeg gjorde da, og så plutselig var han på der. Så da har nå fisken bete på både hos meg og Kian her. Det er kjekt. Det er fisk på igjen. Nå tror jeg det er abbor. Ja. Det er abbor, Kian! Tøffe fisker da. Vel peile. Faen så vi stikker. Da har vi holdt på en time. To abbor og to gjedde. Vi har faktisk fått akkurat det samme jeg og Kian. Så har vi fisket langs sivkanten her. Ja, stangen min ligger her. Går veien her oppe. Så kjenner jeg et utløp her. Eller innløp blir det vel. Inn i vattnet. Som vi har kastet litt inn mot. Og så ligger Kian inn i der. Så da skal vi egentlig fiske oss litt bortover her da. Er tanken. Så er det jo noen fine vegetasjonsområder der borte også. Så fisker vi av vattnet her borte, tenker jeg. Før vi avslutter her borte med campingen som vi begynte. Så fire fisk på den første timen da. Det er status akkurat nå. Dabber av her borte. Ikke mye bet, så da skal vi borte Kian og se om han har fått noe borti her. Status. Hæ? Han er myggen nå.
Åt han opp halen din? Hva er det som skjer når gjedden er forsiktig? Så jævlig tydelig. Han har bare spist halen. Han var inne i sidekanten, stoppet han opp. Og så nappet jeg til da. Og så... Det skjedde i myravatten også, akkurat samme greie. De er ikke i hugget, de kommer, så skal det bare, de skal bare smakelige på dem. Bare tulle seg litt. Og da, han stopper jo opp, så du strammer jo til, sant? Du setter jo koken, og da har ikke du av det. Så nå har jeg en gummikopp. Ja. Som bare ikke... Som ikke er brukende. Nei. Nei, det er noen jævler. Men... det er litt sånn hemmelig våpentid da. Så nå har jeg på den her... This one? Jeg tok jo jævlig abo på i den der... Hva heter det da? Grimseidvattnet. Grimseidvattnet, ja. Ja. Da var det bare å dippe den i stortet. Ja. Prøver den da. Ja. Jeg har ikke gitt opp enda, men det er litt. Jeg skulle gjerne hatt sol da. Ja. Jeg vurderer nesten da. Ja, nå er det jo ikke der borte også. Det var solen i sted. Men hvorfor, hvor er solen? Hvor er der den? Ja, oversiktet. Men det er jo helt blått. Overalt rundt akkurat den tiden, og det har vært overskyttet, sikkert en god time. Ja. Så jeg vet ikke hva. Jeg fikk en abbor og en gjedde. Ja, hva var gjedden da? Hvordan... Nei, det var noe sånn lite pølser. Men det jeg lurte på om jeg skulle beina bort, for når du kommer opp til plass, skuten er stor. Jeg tenkte enten så er det en... Jeg skjønte at det var gjedde, men det ser voksent ut. Ja, ja. De kjemper jo som faen. Men jeg hørte jo på deg at det var sånn kjempe. Nei. Det så sånn ut. Det var ikke store krabaten. Nei. Ja. Skjer vel noe fint til slutt, får vi håpe. Ja. Enten ene eller annen. Ja. En sei. Ja. Nå er det fisk her, du. Nå er det fisk her. Bare en liten en, da. Perch. Nei, det er denne skjedden. Det er et hele driten, vet du. Helvete. Det er kveps, jævlig. Begynte å bli gammel. Ja da! Da har vi beveget oss inn i innerste delen av vattnet. Her er det... Her må du passe på for seg, altså. Så jeg har lagt meg i denne delen. Mens Kian... Jeg har lagt seg inn i den andre, innerste delen på ICO her. Så får vi se om det er noe hjemme her. Jeg synes jeg hørte et ganske bra plaskvak, et eller annet som skjedde inni her. Det kan ha vært en fugl også, men... Så jeg måtte nett inn her og finne ut om det kunne være noe her. Så tar Kian. Andre delen. Ser om det er noe inni der. Kan jo være ørret her også hvis du er heldig, men... Jeg skal vel gjerne litt til. Mye vegetasjon rundt vattnet, og mange plasser der går an å stå. Men så er det jo litt sånn private områder også, så den må jo passe litt på. Alltid fordelen med båt, det er at du bare kan bevege deg som du vil, skulle du si. Stort sett i hvert fall. Det er heller ikke fiskekort i vattnet her. Så det er jo greit. Så går det altså videre ut i Grimevatnet der. Sjansene for større fisk absolutt er til stede, men ikke nødvendigvis er lett å få.
litt vanskelig med dette Grimevatnet, om det er oppskrytt eller om det er muligheter for så stor fisk, så de sier, men jeg må vel spille inn en episode der også etter hvert. Men da vil det jo ta litt lengre tid da, tenker jeg. Det er ganske stort vatten. Burde egentlig ha båt. Så da må vi finne noen som leier ut eventuelt. De gjør det vel kanskje bort på campingen her faktisk, men da får vi ta når den tid kommer. Ingenting på kastene her til nå. Nå har jeg gått over på lilleøren igjen. Prøver den litt. Litt større, så nå går jeg egentlig mer etter gjeddoen, abboren. For så vidt, mens kia går. Går vel primært etter abboren. Gjerne litt større. Sånn han fikk sist gang. 30 cm var det vel han sa han var. Så ja, vi får bare fortsette litt og se om det dukker opp litt større fisk her etter hvert. Nei, det var dødt både her og der borte ser det ut som. Så da fører vi videre borte ved her. Er vi lei nå? Nei, ikke helt da. Nei, det ble i hvert fall en pause på landet her. Jeg mast litt gleden av gjedden beit av. Det var liksom den jeg skulle bruke. Nå tok halen din. Det var dum som bare tok meg igjen. Ja. Det ordner seg. Det ordner seg. Det skal bli bra. Kian han vil prøve litt mer der som jeg var han. Ikke gå rundt her. Sier han? Det er jo vanskelig. Du er jo gjeddekongen, så dette må du vite. Ja. Skal da klare å bevise meg. Og når solen er og steker, da tror jeg, da har jeg virkelig troende. Der borte? Ja. Det er mye flere ned, sånn store ned som åker ut. Ja. Så det er elveutløpene da. Og så er det mye vegetasjon. Det er litt grunnere på andre siden. Det er mye mer vegetasjon også da. På andre siden? Jeg skjønner det. Der, altså, ser du ikke noe da, men... Det, men... Jeg følte det var liksom, som regel, var det en rett linje borte var. Sant? Ja. Jeg tror det er litt bråd ut da, også. Mens her er det disse fine vikene, det er sidekant hele veien, og jeg vet ikke, men ja. Du har disse utstikkene som du kan fiske av, da. Vi får holde oss der da, som vi var. Ja. Jeg er med på den. Prøver på den. Oi, oi, oi. Oi! I helvete! Hva er de fôre insektene ditt? Hva er de eter? Ja, nå er vi i hvert fall ute på igjen og skal prøve å ta en siste økt. Lite økt blir det nå. Det var sånn her proteinpulver. Alt er jo gigantisk. Det er Amazonas. Ja. Det der er sånn du kan lage takolefser inn i. Eller, ja. Bruker sånn takolefser. Jækla fint vann, egentlig, du. Ja. Oi, nå tjekk. Oi, faen, gå vekk! Sikkert. Det synes du er helikopter. Ja. Nei, vi får prøve å fiske litt igjen da. Ja, sorry. Ja. Det var ekkelt. Ja, det var. Let's do it. Let's go. Nå har det klikket helt for Kian. Han mente det var noe i sjøen, og nå er det plutselig på land. Det skrek han etter en kvapp sånn. Leite fjelt nå. Det er landgjedda. Voldsom kaving. Hva styrer meg? Det er et eller annet her. Jeg klikker helt for deg nå. Jeg sverker, jeg så noe. Fisk eller dyr? Klikker for deg nå. Oi, men der var det noe. Men der var det en liten abbor da. Svaka. Jeg er ferdig.
Ferdig nå? Fisker nå da? Ja, fisker. Greit. Pynter seg med blomster ved øyre har han og... Skal det gøy også. Ja. Tilbake på psykiatrisk nå etterpå. De henter oss vel snart. Prøver med litt her med sivkantene og utløpet. Ja, det har blitt mye kompispreik og kosefisking egentlig på siste delen av økta her, men jeg tar nå noen kast nå siste timen også, så kanskje det blir fisk i tillegg. Men vi har tatt det veldig rolig nå siste etter pausen da. Kanskje det kommer en overraskelse helt på tampen her. Det er filmen. Hæ? Er det fisk? Nei, han har kveilet seg. Å. Eller er det? Å, fy faen, se den fisken. Oi, pinnefisk. Pinnefisk. Ja, ja. Det er en fremmedart som har vandret fra sopa. Ja. Sjelden de der. Det er det. Ja, ja. Ah, jeg så låter bra til, du. Ja. Det var chill nå siste økte her. Ja. Men jeg vil egentlig få den. Mm. Jeg vil egentlig ha fisk nå. Ja, det hadde vært gøy å fått en stor abbor, liksom. Eller en jæklig stor gjedda, men... Ja, det var kult med stor gjedda. Ja. Skikkelig overraskelse. Det hadde ikke vært feil. Nå er vi på helt siste fasen her. Bare fisket litt langs med vegetasjonen på denne siden. Og så skal jeg avslutte her borte som begynte. Der så vattnet går ned mot Grimevatnet. Kian han er fortsatt inne med utløpet her. Hvor er vi nå? Der. Bak der en plass. Og styrer på inn i sivkanten. Og så har vi da ikke fått vært borti her og fisket. Egentlig hele det strekket der. Da har vi ikke fisket av, men ja, vi har noen fisker der som jeg har trodd at det har vært størst sannsynlighet for fisk. De timene vi har hatt til rådighet nå, de fyker jo og går i disse timene, vet du, så det... Sånn er det hver gang. Så nå skal vi avslutte litt inn i viket her, og så gir vi oss for dagen. Solbrent? Jeg tenkte ikke på at det smører noe. Ja, det er ganske sterk sol, faktisk. Ja, det gjør det. Har du smurt deg? Nei. Du er så fin med denne blomsten på øret ditt. Hæ? Du er så fin med denne blomsten. Pimme, blomst, og ui, helvete, hva er det for noe? Var det en fugl? Ja. Åja. Jeg skjønner. Jeg tror jeg hallucinerer. Det var faen meg. Ja, nå. Kommer fra, var plutselig så bare... Må det godt ha vært en fugl, eller så hadde vi blitt... Jeg tror det var gjeddeg. Kan man få på den gjeddeg? Gjeddefugl. Jeg tror jeg fer inn, jeg, og så rigger jeg ned, og så kan du bare styre på litt. Ta den her fuglen. Da holder vi på å rigge ned begge to. Da var det gjort. Jeg skal få oppsummere turen, Kian. Jeg hadde en gjedde på som en mast, og fikk en abbor. Jeg kan ikke si at den er overstimulert. Nei. Og du hadde en gjedde og to abbor. Eller var det mer? Jeg har glemt det. Men der ser du. I hvert fall to abbor og en gjedde. Så jeg kommer på. Men, ja. Jeg tror, hadde vi gjort dette her for klokken 15 av, ja, så tror jeg det hadde vært en litt annen historie. Men det var jo liv når vi kom. Ja. Men du merker veldig fort om abborene i sig eller ei. Tror du? Når jeg tok disse svære, da tok jeg 5 stykker her inne. Ja. Før jeg gikk ut.
tidlig på dagen eller litt ut på kvelden. Tror det kan være bedre. Ha? Ja. Ja. Nei, men da takker vi for i dag. Takk for at dere så på. Ha da. Inside me, leave me on my way. Oh Lord, live inside me, leave me on my way, leave me home.